Han var en fargerik personlighet som levde fra 1760 til 1816. I ettertid så er han vel kjent for egentlig to ting. Det ene er som salmedikter og biskop i Bergen, og det andre er som en av aktørene i det som ble kalt det norske selskap i København på 1780-tallet. Og her skrev han jo en sang som i mangel av noe bedre var Norges første nasjonalsang, selv om det egentlig var en ren drikkevise. For Norge kjempers fødeland vi denne skål vi drikke. Liksom oste av nasjonalisme og sånne ting. Og den ble sunget helt fram til Ja, vi elsker egentlig overtok. Men det var jo en forbigående ting i Johan Nordahl Bruns liv da. For så, han var teolog og ble prest og biskop etter hvert. Så det var ikke drikkeviser han ble kjent for, tross alt? Nei, det var det ikke. Jeg tror nok både Jesus lever graven brast og ånd over ånder kom ned fra det høye er tekster som lever mye lenger og mye sterkere enn Norge kjempers fødeland. Men han ble biskop etter hvert også, men det begynte jo ganske forsiktig. Han var vel ganske bokinteressert tidlig? Han var jo det. Han vokste opp i forholdsvis enkle omgivelser i Trøndelag, men var veldig glad i å lese, og jeg vil gjette på at det var i hans hjem, som i de fleste andre hjem, at der hadde man to, kanskje tre bøker, og det var Bibelen, salmeboka og en sånn huspostille. Og dette leste han jo frem og tilbake, og så etter hvert så klarte han å bli student, og han reiste til København og studerte teologi, og fikk etter hvert da omsider et prestekall som han kunne leve av. Da hadde han og hans kjæreste vært forlovet i 12 år, men da hadde de råd til å gifte seg da. Ja. Og så gikk det ganske stille og rolig videre. Du skrev i din, skal vi si, lille framstilling av han, som at han nærmest vokste frem til å bli en biskop. Han vokste nok med oppgaven, ja, som en del mennesker gjør, og kom til Bergen som prest, og det var jo litt sånn, han hadde søkt en jobb i Trondheim, og så fikk han ikke den, og så fikk han en jobb i Bergen som han ikke hadde søkt. Mm. Og han klarte jo det kunststykket da, å gå fra å være krafttrønder til å bli Bergens patriot. Så til de grader? Ja, han skrev jo til og med bysangen, vet du. Mm. Utsikt fra fløyen. Og han var sogneprest og fikk jo da etter hvert større stillingen, og var jo det kirkelige hierarkiet litt annerledes strukturert enn det er i dag, men i 1804 så ble han biskop i det som da het Bergen. Og det ble han i over 10 år? Det ble han i over 10 år. Den gang var det jo ikke pensjonsalder for biskopper, så han satt jo som biskop da han døde i 1816, og da var han 72 år eller noe sånt. Mm. Men det som han kanskje var opptatt av som teolog, det var jo, skal vi si, det sentrale budskapet. Veldig, veldig sentralt. Jeg tror som person var han en veldig from og oppriktig kristen. Han var veldig opptatt av skal vi si, de klassiske trosposisjonene. Jesu offerdød på korset, Jesu legemlig oppstandelse, den hellige ånds kraft som en virksomhet i den kristnes liv. Og han skrev jo det i en av prekenene sine. Den gangen så ga jo ofte prestene ut prekenene sine etter hvert. Og han skrev det at man kan lære troens artikler, men å tro, det er det bare den hellige ånd som kan lære oss. Og det er jo, det kunne jo en, nær sagt, hvilken som helst pinsepredikant eller frelseoffiser eller indremisjonspredikant si på samme måte i dag. Var han forut for sin tid, eller var dette ganske vanlig også på den tiden? Han var nok litt både og. Han var en konservativ teolog, og var nok som person også romslig, og hadde jo da som en av de få, veldig få prestene i Norge, så hadde han jo forståelse for det Hans Nielsen Hauge drev med. Altså, de andre prestene, de oppfattet jo Hans Nielsen Hauge som en trussel nærmest. Brun, han lot Hans Nielsen Hauge få være i fred når han var i Bergen, og det var jo i Bergen han bygde opp en del av denne gründervirksomheten sin, og hadde vel handelsbrev også. Det var i hvert fall delvis fordi biskopen holdt hånda si over.